Microsoft 365 Copilot Business. Og som du ser så ligger det et norsk flagg her, og det fordi at vi nå har fått prisene på de norske utgavene av disse lisensene. Forrige gang så hadde vi jo bare ryktene om de amerikanske dollarprisene. Og la oss ta i tur med det. Vi skal få det opp på skjermen litt klare her. Der, ja. Og da til på venstre side så ser du jo da den Copiloten som har vært hele tiden. Det som heter Microsoft 365 Copilot, og den koster i dag 346 kroner per måned. Og den nye Copilot Business, og det altså Microsoft Copilot for bedrifter med 1 til 300 brukere. Det omfatter jo ganske mange norske bedrifter da. Og her ser dere prisen ligger på 208 kroner per måned. Og det er jo en stor forskjell her da, på pris. Det det. Alle har jo vært vant til nå, den store pakka, og mange har den etablert. Så det her er jo en knallnyhet, og alle jeg har snakket med deg om, what's the catch? Altså, hvorfor, eller hva det jeg mister? Det jo ikke en logisk forklaring at de skal være like, når den ene koster 346, og den andre 208. Men de har jo faktisk helt lik funksjonalitet, og tankegangen bak Copilot for Business og Copilot litt det samme som Office-lisensen, at du har en business-utgave av den, og så har du en enterprise-utgave av den. Så det egentlig det, men sånn som du ser her, så har jo innholdet likt. Og det her nok et veldig stort grep av Microsoft for at flere skal ta i bruk Copilot, og at det mer overkommelig å sette i gang. Tror du ikke det, Alexander? Jo, jeg tror det. Jeg helt enig med deg. 346 kroner i måneden høyt. Det en stor pris. Jeg tror at 200 kroner liksom mer overkommelig. Og så det sånn at det jo ikke alle i bedriften som kanskje trenger dette her også. Det jo kanskje noen utvalgte som kan begynne å teste med det her, eller som har bruk for det. Og 208 kroner en mer overkommelig pris. Det man skal være veldig, vi må opplyse om da, det at hvis du allerede har liksom kastet deg litt ut på bølgen, og i fjor kjøpte disse standard Copilot-lisensene, også de som koster 346, så bandt du deg for et år. Og når da bindingstiden ute, så vil jo jeg anbefale deg om å skifte lisens til den som billigere, i og med at den akkurat den samme, men koster mindre. Ja. Så vær litt oppmerksom på det. Hvis ikke du gjør det, så fortsetter du jo på en måte på samme dyre lisens da, og det jo dumt å kaste penger ut av vinduet. Det mange som har en binding på den, for eksempel at du binder over et år på begge disse to. Så det mange som har en binding som går på en måte nå utenfor kampanjen. Men hvis du for eksempel har 5-10 ansatte du trenger nye lisenser, flere lisenser, så kan de etableres på kampanjeprisen, de nye, og så når de andre går ut, så kan man skifte de andre. Så det mulig å få nytte av nye lisenser, selv om du bundet på de som allerede eksisterer. Ja, så vær oppmerksom på det og følg med. Snakk med IT-partneren din om det, sånn at de kan gjøre den transisjonen for deg når den tid kommer. Og så det også verdt å si at dette jo en kampanje som Microsoft har. Så de 208 kronene, det ikke noe du får, det får du i kampanjeperioden, og den frem til 1. april. Og etter 1. april så kommer lisensen til å koste 242 kroner. Så det kan være lurt å tenke litt nå og ta en avgjørelse før 1. april, slik at du sparer en del penger. Og ikke nok med det, og ikke nok med det, men Microsoft har også laget noen bundles, altså med Microsoft-lisens og med Microsoft 365-lisensen og Microsoft Copilot.
Og dette, som sagt, dette de 3 mest populære lisensene i Norge. Vi kan begynne med den som heter Basic. Og Business Basic med Copilot Business koster da 295 kroner. Sikkert som du sparer så mye på den, men hvis du går på den som heter Business Standard da, og Microsoft 365 Business Premium-lisensen, altså Office-pakke og alt sånt, med da Copilot Business, så ser du at her, hvis du bundler de, så får du et bra avslag. Her kan du også spare penger da, ved å kjøpe de 2 sammen. Ja. Og hvis du tar Business Premium som et eksempel, da, siden jeg har brukt Premium som eksempel tidligere, så blir den bundlen her, det er årsbinding som det står, og Business Premium årsbinding koster en 250, noe rundt der. Så det betyr jo egentlig at med bundlen så har du Copilot til 100 kroner, i stedet for 280 på den kampanjen som var forrige, og i stedet for 350 som folk har vært vant til tidligere. Ja. Så man sparer jo en del med det, men da har du Copilot i Business Premium-lisensen, det er en bundle, som du sa. Så du kan spare penger. Det betyr ikke at alle brukerne må ha den lisensen her, den bundlen, men de brukerne som du ønsker av Copilot, så kan du kjøpe den lisensen og spare da enda mer penger. Hvis du er veldig interessert, så finnes det en måte til å spare penger på i forhold til Copilot, og det er også betale upfront. Da får du denne prisen som vi snakket om til 280 kroner til 197. Ja. Det betyr at da må du betale hele kosten med en gang. Ikke per måned. Og jeg vet ikke om det er lurt å gjøre det bare for å spare tier. Skape mer administrasjon. Sånn, okay, nå må vi passe av noen fornyelsesdatoer, vi må passe på, de går utenom de vanlige fakturaene, litt sånne ting. Også en viktig ting å skyte inn om det med bundlen vi hadde der, er jo at det var kampanjepris det også. Så etter et år så er den bundlen, koster den likt som å ha de separert, akkurat nå i hvert fall.